geliyor. Daha merhaba filmi Oscar olan elçi. Christian Westing ulusunları olan. Merhaba insanlar. Yanır ünlü ulusun Sulu. Lukas Franklinglum elçi. Sander Vetteran Sandnes. Espen Harbo Olstad. Og Tobias Olassen Gressvik. Da har du gått i denne A-finalen, men det kommer 20-30-30 Olsen skal vingere. Fremmer B-feltet her i denne kommentarvesvinget. Christian Vester Olsen er også etterfylt av Oskar Åberg oppe på den andre plasseringen ut av andre svinget. Christian etterfylt av Oskar. Vi har nummer 21 som er Lukas. Nummer 32 som er Åberg. Og så har vi nummer 14 Tobias bak der. Med hitseier altså til Rå.